Nå har vi arrangert Hafjell skimaraton noen år, og vi har brukt to runder på hele maraton. Vi har fått flere tilbakemeldinger fra folk som ønsker en hel runde. I Øyfjellet så er det mange fantastisk fine løyper. Vi har ønsket oss å ta i bruk en større del av det eksisterende løypenettet og vise fram de fineste løypene vi har her. Da har løypesjefen, Einar Mo, funnet en kjempefin løype. Da skal jeg vise dere de nye løypene i Hafjell skimaraton. Da har vi kommet opp til Røykjønskrysset. Her tar familieklassen og ungdomsklassen av. Disse to klassene vil ha de samme løypene som tidligere år. Da har vi kommet til Nedre Moksjøen. Det er da første punkt i løypa hvor vi tar av den gamle løypa. Nå skal vi opp på skrått opp til Moksjøbekken. Dit er det 2,5 kilometer. Her vil den første matstasjonen være. De som skal gå halvmaraton tar nå til høyre og følger den originale Hafjell skimaraton-traseen helt til mål. De som skal gå helmaraton tar til venstre ned mot Sjøsetra, før den fortsetter oppover mot Grytfjell. Vi har nå kommet opp til Grytfjell. Vi har tatt noen høydemeter fra Sjøsetra. Vi har gått i 2,5 kilometer, og det er nå 3,6 kilometer til neste matstasjon, som er på Hornsjøen. Vi har gått i 16 kilometer. På denne matstasjonen kan det være lurt å fylle på litt ekstra drikke, for neste matstasjon blir på Moksjøbekken igjen. Og dit er det 13 kilometer. Fra Hornsjø så vil du gå slakt nedover en kilometer før det begynner å stige. Så her er det greit å ha litt krefter før man tar fatt på stigningen opp mot Krigsfjell. Nå har vi kjørt ned til Hitveien og over Hita Seter. Og er nå tilbake på matstasjonen på Moksjøbekken. Herfra skal vi følge den opprinnelige Hafjell skimaratonløypa mot Pellestova, hvor det da er matstasjon som tidligere år. Fra Pellestova følger vi også da den vanlige maratontraseen helt til mål.